Ja da, nå vil jeg ønske et hjertelig og et varmt velkommen til en ny sending her på YouTube-videoopptagene. Dere lytter til evangelist Ove Jan Ludvigsen i Vekkelsesrøsten. Og det er alltid en stor glede å kunne være iblant de som står på ordets grunn i denne tiden, og avfører med å avsløre ved Guds nåde de ting som skjer i lys av Guds ord, og hva det egentlig er å gå ut på. Og vi skal ta for oss et helt spesielt emne nå, her i formiddag. Vi skal tale litt om homo og lesbiske fosterhjem. Hva sier Bibelen? Det er alltid viktig å legge Bibelen til grunn for det som blir foretatt, og det som skjer. Og jeg vil gjerne lese og sitere litt av det jeg har tatt ut på nettet. Interessant stoff. Og det er alltid viktig å se det ut ifra Guds ord. Og det er selvfølgelig barnevernet i sin demoniske autoritet som søker fosterhjem og i alle fall lukter på lesbiske og homofile fosterhjem. Vi vet jo at det demoniske og det perverse, det kan ikke søke noe annet enn det som er demonisk og er perverst. Det var en kjensgjerning, krake søker make. Og jeg er glad for å være iblant de som kan stå på barrikadene og ta bladet fra munnen og gi det klart ut i klartekst. Og jeg skal sitere hva jeg har vært inne på nettet og få tak i. Og emnet for denne forelesningen, eller undervisningen, eller informasjonen, kall det hva du vil, så siterer jeg ifra det jeg har fått tag i på nettet, internett, at det er viktig å ha muligheten til å vurdere folk som ønsker å gi omsorg som foster for eldre, sier direktør i Barne-, Ungdoms- og Familiedirektoratet, Marit Trommal. Og så står det foto av de og det hele. Og så står det ønsker lesbiske og homofile foster for eldre. Og dette her, det er noe som ikke alle som følger med, men derfor skader det ikke å repetere det. Den 8. desember lanserer, det måtte jo være i fjor, i 2015, den 8. desember lanserer Barne- og Ungdoms- og Familiedirektoratet, BUF-direktør, en kampanje for å få flere fosterhjem. Denne gangen står også lesbiske og homofile par på ønskelisten. Det ene blir jo bare galere enn det andre. Og vi vet jo at Buffetat og alle disse her, det står i relasjoner og er alliert med barnevernet og det perverse, demoniske som foregår der. Og Guy sier, ønsker kontakt med LHBT-par som vil dele sine erfaringer med å være fosterforeldre, altså homofile eller lesbiske. Har søkt å bli mer eller å bli, eller ønsker å bli fosterforeldre. Så står det at de kan ta kontakt på en mailadresse, og mailadressen er sunne@ajof.no. Men det er viktig å vite hva Bibelen sier om disse tingene. Vi kan ikke overlate barn i slike hjem som vil frata dem en naturlig frata dem det naturlige far- og morforhold fra det biologiske normale til det homofile og lesbiske unormale, som på ingen måte har hjemmel i
hverken i Guds ord eller i det naturlige samlivet. Og derfor så tar vi for oss litt her, og vi leser ifra Bibelen, og husk overskriften her, homo- og lesbiske fosterhjem, hva sier Bibelen? Bibelen sier ikke konkret om at ikke noen lesbiske eller homofile kan være fosterforeldre, men Bibelen advarer imot det, tar avstand imot lesbiske og homofile aktiviteter og gjerninger. Og derfor sier det seg selv at man plasserer ikke noen barn som er normale av naturen skapt ut av normale, under normale hjem, og plasserer de i hjem og hos fosterforeldre som lever i en unormal og en pervers seksuell sammenheng og relasjoner. Det gjør man ikke. Vi leser Guds ord, og vi leser ifra Romerbrevet 1, 24 og 27 verset. Og jeg bryr meg ingenting om hvor lite du er begeistret for dette. Det jeg bryr meg om, det er hva Guds ord sier. Og så kan du si hva du vil og ha dine meninger. Det har du full rett og lov til. Men det har jeg også. Og det har vi alle som er født på ny. Vi har rett og lov til å ha våre bibelske tanker og ha meninger som er i overensstemmelse med skriften. Halleluja, takk og lov og pris for det. Og det gleder mitt hjerte storlig i denne tiden, mens vi går imot det, må syndens mål skal bli fulgt og Herren kommer. Så jeg er glad for å være blant de som kan stå på barrikadene med så sier Herren imot synd og urettferdighet, imot lesbiske og homofile aktiviteter og demoniske og perverse gjerninger. Det må vi ha lov å si rett ut, for alle disse andre, de albuer seg frem og skal til intet gjøre det som har med Gud å gjøre, det som har med naturen å gjøre. Men det er noen i dag som må reise seg på barrikadene med et klart budskap ifra Gud, basert på Bibelens ord, slik at det kjennes og at grunnvoller rystes på grunn av den synd og den åndsmakten som står bak all syndens velde. Romerbrevet 1, 24-27. Derfor overgav Gud dem også i deres hjertes lyster til urenhet, slik at de vanærer sine legemer seg imellom. Grunnen til at Gud overgav dem til deres lyst og urenhet, det var da kun en ting, en årsak til. Og det var nemlig dette, at de valgte det selv, og ville ikke ha noe med Gud å gjøre. Og de byttet ut Guds sannhet med løgnen, og tilba og tjente skapningen i stedet for skapningen, skaperen, han som er velsignet i all evighet. Amen. Da står at de byttet ut sannheten om Gud med løgnen, og så tilba de og tjente skapningen i en pervers relasjon ved at de inngikk homofile og lesbiske aktiviteter seg imellom, mann og mann imellom, kvinne og kvinne imellom. Så svineriet, det var på Paulus' tid, og det har økt i omfang frem til vår tid, og i dag ser vi Sodoma og Gomorras sønn, og hele råttenskapen, den blomstrer som aldri før. Det kommer mer og mer opp til overfladen, men fremdeles så står Guds ord fast, med et så sier Herren, ære være Jesus, takk og lov og pris, og lovet være hans mektige navn for det. Og vi leser vers 26. På grunn av dette, overgav Gud dem til vanærende litenskaper. For til og med deres kvinner byttet ut det naturlige samliv med ett som er i strid med naturen. På grunn av dette, altså på grunn av at de byttet ut Guds sannhet med løgnen, og overgav seg i det lystiske, i det perverse, i det demoniske, og forkastet Gud totalt, og ikke ringte med han
i det naturlige seksuelle samlivet, men forkastet det og inngikk et unaturlig seksuelt samliv, så overga, på grunn av det, så overga Gud dem til vanærende lidenskaper. Herren lot de få det som de ville ha det, for de ville ikke ha noe med Gud å gjøre. De valgte dette selv, sier Bibelen. Og ingen må komme og fortelle meg at noen er født slik. For hvis noen er født slik, så er Bibelen absolutt ikke sann. Hvis noen er født slik, så er Bibelen absolutt ikke sann. Hvis noen er født slik, så er Bibelen absolutt og avgjort ikke sann. For Gud skapte aldri naturen på en slik måte at naturen vendte seg imot seg selv. Hverken når det gjelder det intime forhold mellom mennesker, eller når det gjelder det naturlige forholdet ute i vegetasjonen, og i plantelivet, og i dyrelivet. Det påstås at det er dyr som er homofile, men da skal vi være klar over at ved fallet så utnytter Satan alle tenkelige skapninger for å utføre sine gjerninger og perversiere både det seksuelle livet og alle på alle andre områder i livet. Det må vi være klar over. Gud har ingenting skapt unaturlig. For hvis Gud har skapt naturen til å motarbeide seg selv, så motarbeider Gud seg selv, og så faller Bibelens budskap sammen som et korthus, og er verdt null og niks og ingenting. Det Gud har skapt er såre godt, det er fullkomment, det er kraftfullt, og det står ved makt. Men at menneskene åpner for Satans tanker og gjerninger, og utfolder seg i disse, det er en annen ting. Det er noe mennesket har gjort, men det er ikke noe Gud har gjort. Og for til og med deres kvinner byttet ut det naturlige samliv med et som er i strid med naturen. Og det er jo det som er faren og tragedien i alt sammen her. Så leser vi videre. Og det samme gjorde også mennene. De forlot det naturlige samliv med kvinnen, og de ble opptent i sin lyst etter hverandre, som menn drev skammelig uttok med menn, og den velfortjente straffelønn for sin villfarelse fikk de på seg selv. Altså, det var ikke bare kvinnene, men det var også mennene som gikk inn for denne horrible og denne demoniske aktiviteten. De var sammen om det, de lot seg bedra, de lot seg forføre, og de lot seg ødelegge til de grader i det fine, rene og seksuelle forholdet som Gud hadde skapt mellom mann og kvinne. Det lot de seg forføre bort ifra for å leve i det unormale, og det som deres mørkets første åndskrefter står bak og gir sin applaus til. Og det verste av alt, det er at en del av kristenheden også gir sin applaus til dette, hvilket da forteller oss at en del av kristenheten, eller den religiøse massen, de identifiserer seg med djevelens gjerninger, og de homoseksuelle, og de lesbiske aktiviteter. Vi lever i en tid hvor vi ser profetordet seile opp og fullbyrdes med en hastighet som vi aldri hadde tenkt oss. For Bibelen sier at Herren skal i hast fullbyrde de profetiske forutsigelsene på jorden. I den siste tiden så skal han fullbyrde det. Og derfor er det så viktig for oss i dag, vi som er frelst, vi som har med Jesus å gjøre, så er det så viktig at vi gjennom alle livets situasjoner, at vi står på ordets grunn i denne tiden. Og ikke hvilken som helst grunn. For det ødeleggende,
Det er perverst, og det er uhyggelig. Jeg er glad, som jeg sa innledningsvis, for å kunne være en av de, iblant de, som kan stå på barrikadene i denne tiden, med en sterk og en kraftfull og en mektig advarsel, så det lyder som et rop i endetiden til mennesker om at nå må dere våkne. Nå gjelder det. Det er nå eller aldri. Vi må ikke tro at vi kan være like gyldige overfor Guds ord og hva det som skjer, det som skjer i samfunnet rundt omkring oss. Vi kan ikke være like gyldige med det. Vi kan ikke være like gyldige med det. Det er umulig. Vi er nødt til å ta tak i den synden som utfolder seg i samfunnslivet, iblant menneskene og overalt. Vi er nødt til å ha et våken blikk og ta tak i det, og gå inn i Guds ord og se hva Guds ord sier om den tiden vi lever i, hva Guds ord sier om profetordets oppfyllelse i de siste dager før Jesus kommer og skal hente menigheten. Vi er nærmere den dagen som bortrykkelsen av de frelste skal finne sted, enn du og meg noen gange har ant og tenkt seg at det kan være. Det sier at fantasien har ingen grenser, men her er den også begrenset. For heller ikke den kan fantasere om storheten og velde i Guds veldige frelsesplan og oppfyllelse av det profetiske ordet i endetid. Jesus kommer snart. Derfor har vi disse tilstandene i verden i dag, også i vårt land. Her er mye interessant, og hvis vi går til 1. Mosebok, 3. Mosebok, forlatelse, vers kapittel 18, vers 22, der står det: «Med en mann skal du ikke ligge, slik som du ligger med en kvinne. Det er avskyelig.» Og her står det, her under dette verset, at det dreier det seg om homoseksuelt samliv. Og Bibelen tar avstand ifra dette. Og vi som er frelst, vi kan på ingen måte bare se imellom fingrene med alle disse tingene. Akkurat som alt og alle ting er godt nok. Det spiller ingen rolle. Men de tror jo på Jesus. De tror jo på Gud. Jeg skal si en ting. Er ingen tro på en Guds tro og på en Jesus tro som legger ordet vekk til fordel for syndens aktiviteter og syndens gjerninger og syndens relasjoner? Jeg har ikke tro på en Guds tro eller på en Jesus tro som legger til side viktige, avgjørende punkter i Guds ord til fordel for det urenslige, det perverse, det demoniske, det ondskapsfulle, det destruktive, det som er med å bryte ned hele verdenssamfunnene. Jeg har ikke tro på en Guds tro og en Jesus tro som legger alt dette til side og tror at det er så herlig alt sammen. Vi ender i himmelen, enten vi lever så eller så. Dessverre, slik er det bare ikke. Slik er det bare ikke. Vi trenger i dag et vekkende budskap i åndelig kraft og med åndelig autoritet. Slik at de som lytter til det vi forkynner, forstår det? Slik at de som lytter til det vi forkynner, de får inntrykk av og forstår en ting. At disse folkene, dette folket som står frem på Guds ord, de vet hva de snakker om. De taler med autoritet, de taler i kraft. Og de avslører akkurat det som verden i dag er i ferd med å fullbyrde i den siste tiden. Det er viktige ting. Det er mange underbare ting.
Og for å gå litt videre, så kan vi gå inn, og så kan vi gjerne se hva Bibelen sier videre. Går vi til 1. Mosebok, kapittel 19, 1-11, så kan vi tydelig og klart, for her står tingene ganske greit. For her står hele beretningen sammenhengende, og dommen over Sodoma og Gomorra. Og det var på grunn av homoseksuelle og lesbiske synder. Det var derfor Gud steg ned for å se om det virkelig var så ille som det var. Og det at Gud steg ned, så er det betydning med at han er der med sin nærhet for å akta, for å gjennomskue, for å se på tingene, om det virkelig er så gærlig og så rått og råttent som nødropene fra de rettferdige har gitt uttrykk for når de har steget opp til meg i sine bønnerop og nødrop. Og årsaken til at Gud ødela Sodoma og Gomorra, det var ikke fordi at Gud er en ødeleggende og en tyrann og en terrorist, men Gud er en rettferdig og en sann og hellig Gud. Og derfor så tolererer ikke Gud at vi mennesker tukler med det naturlige.